Takk, president. Trontaledebatten regnes som en av de aller viktigste debattene i Stortinget. Dette kunne vært en debatt med dynamikk, med nye forslag og reelle diskusjoner, men det har det ikke blitt, og det må det største opposisjonspartiet ta ansvaret for. Representant etter representant fra Arbeiderpartiet har inntatt talerstolen med masseproduserte gjentagelser som fortegner virkeligheten. Angrepene er for så vidt forventede, men så blottet for egne forslag og løsninger trodde jeg ikke våre ærede konkurrenter skulle være. De massekopierte innleggene bommer grovt. Det er jo risiko når det er skrevet før man har hørt debatten, fordi president, befolkningen ser at politikken virker. Helsekøene går ned, kvaliteten i skolen blir bedre, veier og jernbane bygges og vedlikeholdes i et tempo aldri tidligere sett, beredskapen styrkes, næringslivet får rammevilkår til å takle omstillingen som oljeprissjokket har forsert. Og ikke bare bommer AP i kritikken, de bommer som vanlig også grovt når de forsøker å regne. De vil sende en ukjent skatteregning til oss alle. Den er i mange titalls milliarder i klassen, men de ønsker ikke, eller klarer ikke, å si hvor stor den blir. Vi hørte Arbeiderpartiets partileder si at skattelette ikke gir flere arbeidsplasser. Mens på nettsiden til Arbeiderpartiet så står det motsatte. Så nettsidearbeiderpartiet og stortingsarbeiderpartiet er ikke helt enige med seg selv. Jeg er konservativ president, og kanskje er det derfor jeg savner det gamle Arbeiderpartiet. Det som var ansvarlig, og som kunne regne. President, videre har det vært gjentatte angrep på at privatpersoner og bedrifter støtter Høyre, og at disse nå i bytte får den politikken de ønsker seg. Høyre, som Arbeiderpartiet, mottar bidrag fra mange som ønsker at dette skal føre til at man lykkes å komme i posisjon for deretter å gjennomføre politikken man har sagt man skal føre. Dette er helt åpent, og det er helt vanlig. Næringslivsledere og bedriftseiere ønsker rammevilkår som gjør at de kan trygge eksisterende arbeidsplasser og skape nye. Der har Høyre den beste politikken, noe i alle fall nettside Arbeiderpartiet er delvis enig i. Den store forskjellen på Høyre og Arbeiderpartiet er at Høyre kvitterer ut støtten i all åpenhet med å gjennomføre politikken vi har sagt de skal føre. Arbeiderpartiet derimot kvitterer ut støtten fra sine bidragsytere med en fast plass i sentralstyret og rundt møtebordene i lukkede rom. I Høyres organisasjon kan du ikke kjøpe deg en plass. Det er et produkt Arbeiderpartiet selger alene. President, de rødgrønne drømte seg bort til pengedusjen og lot oss ta ansvaret for omstillingen. Det ansvaret tar vi. Vi trygger Norge. Vi sørger for omsorg til dem som trenger det. Vi skal trygge arbeidsplassene og legge til rette for å skape nye. Og vi øker satsingen på utdanning og forskning, og vi sørger for trygghet i hverdagen. Gjentagelser av forhåndsprodusert dobbeltkommunikasjon er en øvelse man åpenbart koser seg med i Arbeiderpartiet. Jeg hørte noen tidligere i debatten kalle det billig retorikk. Jeg synes det knapt nok er retorikk, og da gjenstår i så fall bare billig, president.